Noora, lag på med kaki. Vil du ha ljus, vil du? Sånn! Hva er det du driver med på tallerkenen, Vilde? Jeg bare sorterer tallerkenen min. Jeg tror ikke du får sortert det mer nå. Vilde, jeg ser hva du driver med. Og det må du bare slutte med. Du vet faktisk ikke hva du snakker om. Jo. Jeg gjør det. Hvorfor kan du så mye om mat? Når er dette fra? Nina.